President, jeg vil starte med å takke utenriksministeren for det jeg synes har vært flere gode svar. Og det virker som om denne salen har større støtte i opposisjonen enn den har blant sine egne talspersoner. På den blodigste dagen på Gaza på 4 år, så startet Fremskrittspartiets viktigste utenrikspolitiker med å si at han ville gratulere Israel og USA. Han mente også at det var naturlig at Norge i løpet av et års tid flyttet vår ambassade. Jeg skal la utenriksministeren slippe å svare på hva hun synes om at, hva hennes talspersoner sier i mediene på vegne av regjeringspartiene. Det jeg derimot vil spørre om er om hvordan Norge kan tydeliggjøre vår politikk. For situasjonen i Midtøsten er komplisert, men kjernen er enkel. Et folk blir ulovlig okkupert. Arbeiderpartiet har ment at Norge bør følge andre europeiske land og merke varer som kommer fra ulovlig jord. Vi har ventet lenge på en avgjørelse fra utenriksministeren. Jeg skal ikke spørre hva hun har bestemt seg for da jeg vil bare få et svar om prosess. Mitt spørsmål vil derfor være, når kan vi forvente å få en beslutning på dette viktige spørsmålet? Utenriksminister Eriksen Søreide. President, som representanten sikkert er vel klar over, så var dette spørsmålet oppe i Stortinget i desember. Det er ikke noe flertall i Stortinget for dette. Det var bare Arbeiderpartiet og SV sine stemmer. Og regjeringen har derfor ikke funnet grunnlag for å gå videre med den diskusjonen, rett og slett fordi det ikke er et flertall i Stortinget.